De tusser plasser til felles. Jo, de satser videre etter at de ble mamma. Ny forskning viser at 2 av 3 toppidrettskvinner fortsetter sportskarrieren sin etter at de har fått barn. Og ifølge Jorunn Sundgodt Borgen, som står bak denne studien, så kan også vanlige småbarnsmødre lære ganske mye av dette. Velkommen til deg, og velkommen Anne-Margrethe Hausken Nordberg, som er europamester og verdensmester i orientering. Og hadde orientering vært en olympisk gren, så hadde du sikkert vunnet det òg. Urettferdig. Hvorfor ville du studere toppidrettskvinner og deres forhold til graviditet og det å få barn? Grete Mikkelbust og jeg har gjort denne undersøkelsen sammen. Og det er viktig nå at vi får svar på en del spørsmål som har ligget ute i litteraturen, og blant jentene også, i mange år. Fordi jentene blir nå eldre, de blir lenger i toppidretten, og det er naturlig at mange av de ønsker å stifte familie. Det er også slik at de har blitt fortalt eller hørt at det er vanskelig å bli gravid, du føder for lite, barnet ditt blir for lite, mange spontanaborterer osv. Altså myter som har eksistert. Denne undersøkelsen viser at vi kan kaste til side alle disse mytene. Jentene blir gravide når de ønsker det. De føder friske barn, og de klarer også å opprettholde treningsnivået mens de er gravide. Og veldig mange av de kommer tilbake, og de har det veldig bra. Men du får sur morsmelk av å trene. Det må jo stemme. Det er jo ikke en myte som har eksistert. Det er helt riktig. Det er en myte som har eksistert. Det er ikke tilfellet. Babyen ønsker mammas melk, uavhengig om hun har trent eller ikke, om hun er toppidrettsutøver eller ikke. Så vær så god, jenter. Fortsett å amme, selv om dere også skal trene mye. Det er veldig viktig. Anne-Margrethe, du har 2 barn, 2 og 5 år, og er veldig aktiv fortsatt. Men hvor lenge inn i graviditeten har du holdt det gående med din idrett? Oi, ja, jeg har trent til jeg var for fullt. Jeg selvfølgelig ikke på aller høyeste intensitet. Jeg fikk god rådgivning av bl.a. Jorunn der. Og jeg tror at kroppen sier litt ifra. Det ligger der. At du har noe som er viktigere å passe på når man vet at man skal ikke konkurrere om oksygen med det fosteret som ligger inni magen din. Så bruker du ikke aller siste giret. Men jeg trente mye. Jeg utfordret nok grensene litt, og jeg passet på at jeg hele tiden fikk nok hvile. Med det er viktig det hun sier om intensiteten, for vi har gjort undersøkelser på noen av utholdenhetsutøverne som viser at hvis de går over 90% av maks hjertefrekvens på intensitet, så reagerer noen av fosterne på det. Så det skal de ikke gjøre. Og så vet vi at maksimal styrketrening er heller ikke smart når du er gravid. Så det å ta noen forbehold, som Margrethe sier, og kunne ha det deilig når du trener. Du skal ikke være engstelig for at du skader verken fosteret eller deg selv. Og det er jo noe av det vi har sett på i denne undersøkelsen. Vi er jo opptatt av, for det første, hva tåler fosteret, og hva tåler mamma, og når kan hun komme tilbake? Og som Margrethe sier, så er det jo individuelt, avhengig av om de driver en individuell idrett eller lagidrett. Og så er det veldig avhengig av hvem man har rundt seg, både underveis i svangerskapet og etter fødsel. Og du har en forståelsesfull mann. Ja, jeg har det. Anders, mannen min, han har satt seg helt i orientering i mange år selv. Gjør ikke det nå, men han jobber 50% som klubbtrener for Nydalen orientering, som er den klubben jeg løper for. Og ja. Hadde det vært vanskelig uten at han stiller opp? Ja, ja, ja. Altså, det at han jobber 50%, det er jo et bevisst valg, det, altså. Da får man det til å gå ihop i hverdagen. Og jeg trener mine 2 økter mens ungene er i barnehagen. Jeg passer på at de får hvilt, altså rett og slett sove mellom øktene. Da har jeg overskudd til å være sammen med dem og forhåpentligvis være en god mor, både før og etter barnehagetiden deres. Og så er han av gårde en god del kvelder i uka på klubbtrening. Men du, Jorunn, er jo professor ved Norges idrettshøyskole, men er det det som er overføringsverdien til helt vanlige mennesker? Ikke tren for hardt og god planlegging, så får du bedre til å trene. Alle gravide bør være i fysisk aktivitet, og også etter at de har født. Når du blir gravid, så er ikke det perioden hvor du begynner å trene til maraton hvis du ikke har trent før. Men det er ikke farlig å begynne å være i aktivitet selv om du ikke har trent før du ble gravid. Så ja, det er noe av meldingen fra denne undersøkelsen her, at det går bra med barna selv om mamma trener mye hvis hun tar visse forbehold. Men de rundt mamma må også støtte opp, slik at mamma får tid til å hvile i tillegg til at hun skal trene. Og selvfølgelig så er forutsetningen at du har et friskt svangerskap, og at du er heldig å få et funksjonsfriskt barn.
Det må på en måte ligge der for at du også skal ha overskudd og tid til å trene. Jeg har hørt at du kan til og med få en boost av å være gravid på den måten, at du bærer rundt på noe som er tungt, og du blir litt sterkere av graviditet. Følte du noe sånt, Margrethe? Jo da, men den effekten er veldig kortvarig, altså. Men det er klart du går ned ganske mange kilo på kort tid. Så det er ikke en del av et anerkjent treningsprogram å bli gravid? Nei, jeg vil ikke si det, men akkurat jeg har liksom synes det har vært kjekt å bare teste seg litt og prøvd å konkurrere bare etter noen få uker da. Jeg løp NM langdistanse for eksempel 9 uker etter andre fødsel og du nikker det... Det er jo, men vet du, det er slik at tidligere i Østblokklandene så gjorde de jo toppidrettsutøverne gravide fordi at du får fysiologisk noe tilsvarende doping i første del av svangerskapet. Men det er selvfølgelig ikke noe vi legger inn i treningsplanen til toppidrettsutøvere, at de skal bli gravide fordi de blir bedre. Men mange av jentene sier at når de har født, så opplever de at de klarer å ha enda mer fokus på det de skal gjøre når de har treninga si og i konkurranse.